Skal jeg, som Kristina, bytte kanalspråket mitt til engelsk? Se denne videoen her for å finne ut. Som sikkert mange av dere nå har fått med seg, så skal Kristina, altså kjæresten min, bytte til engelsk på YouTube. Hun lastet nettopp opp sin siste norske video, som du kan se der oppe. Det er mange som har reagert rundt dette her, fordi Kristina har en såpass ung følgerbase at de som ser på kanskje ikke er helt komfortable med å se på engelske videoer. Derfor sier veldig mange at jeg skal unsubscribe på henne og bla bla bla. Jeg synes det er litt teit egentlig. But that's just my opinion, which I'm not supposed to have. Jeg skjønner jo at de ikke vil se engelske videoer hvis de ikke kanskje skjønner så veldig mye engelsk enda. Jeg vil snakke litt om hva jeg tenker om at Kristina skal bytte til engelsk. Fordi ja, jeg har mine egne tanker jeg også. Wow. For min del så kan Kristina bare gjøre hva hun vil, altså hun styrer jo over sitt eget liv, bla bla bla. Og jeg synes egentlig det er ganske kult at hun bytter til engelsk, at hun tør å gjøre det. Jeg har vurdert selv ganske lenge å bytte til engelsk, eller til og med før jeg begynte med YouTube, så vurderte jeg å begynne med engelsk YouTube, bro. Men jeg har endret og ikke gjort det. Siden engelsk er et internasjonalt språk, så er det jo så klart en mye større mulighet for å få flere abonnenter, og for å ha faktisk en mulighet til å leve av YouTube. Forresten så har jeg ikke skrevet noe manus, jeg bare sier alt dette her på sparket, så det blir litt rotete, men jeg håper jeg kan fikse det med litt sick redigation skills. Hei, jeg ville bare komme innom i videoen her og si da at Dark Faces kommer med en ny sommerkolleksjon veldig snart. Hvis du har lyst til å støtte både meg og vennen min som lagde dette merket her, så kan du gå inn på Dark Faces siden nå og kjøpe et produkt. Bruk gjerne koden 2BS15 for 15% rabatt. Kanskje dere kan finne noe de kan like. Back to the video. Annonseinntekten på YouTube er ikke så veldig høy, så med mindre du har liksom et par 100.000 abonnenter da, så vil du ikke kunne tjene nok til å faktisk leve av det, altså betale regninger og kjøpe dagligvarer og sånn videre. Grunnen til at det er mange YouTuber i Norge som klarer det, er fordi de får sponsorer. Noe jeg og Kristina ikke så ofte får da, selv om Kristina får det oftere enn meg. Ja, vi har sitt trist liv. Uansett, grunnen til at jeg ikke har byttet til engelsk YouTube enda, er fordi at jeg føler ikke at jeg er helt ferdig med norsk YouTube. Altså, jeg er ikke helt kommet der jeg vil. Så jeg har lyst til å være på norsk YouTube litt lenger, og eksperimentere litt, jeg vet ikke. Og så, når jeg da har kommet dit jeg vil med norsk YouTube, så kommer jeg nok til å bytte til engelsk en dag. Men i alle fall, jeg støtter Kristina i valget hennes. Jeg synes det er veldig kult at hun bytte til engelsk, og håper hun vil fortsette med det. Jeg rekner med at det var sikkert mange som lurte på om jeg også skulle bytte til engelsk, siden Kristina er kjæresten min. Men nei, det skal jeg da altså ikke. Men jeg kommer nok til å gjøre det et par måneder eller år frem i tid. Håper dette ga mening, og håper det ga en liten update på hvordan ting fungerer nå, på en måte. Jeg håper at dere vil følge med på meg og Kristina fortsatt, selv om vi kanskje ikke kommer til å holde på det norske språket for alltid. Men i alle fall, takk for at dere så på denne videoen her, og så vil jeg bare ønske dere en god helg, og snart en god sommerferie. Ok.